Folkemusikk, fargerik, veldig fine drakter, ja. Og vi skal fortsette på reise til Polen. Nå fra Asia så reiser vi til Europa igjen. Til Europa igjen. Men dette må jeg si, de er venner. De er venner av Eras festival. Uten de, jeg tror vi mangler noe her i Eras festival. Vi kan ikke ha Eras festival uten disse fantastiske folk her. Og se og fargerikt det. Så fint. Så det är jag, då måste jag bara introducera, eller kanske vi kan göra det på samtida. Så välkommen och en stor applåd till Kapela Wojtowicz. Kapela Polks musik. Kom igen folke, jag får till en applåd, jag. Kom igen. We'll be right back.
også som skal få klem. Vi skal også få klem av det. Kom her. Ah, kanskje du ikke så sexy som Miguel her, Shakira. Beklager. Sånn. Da må jeg også få klem. Miguel får alltid klem, vet du. Ok, Vidar. Det jo vært all dere her. Tusen takk. Takk for siden vi fikk støtte fra Oslo kommune, og takket være det, ja, så har vi faktisk råd til å reise frem og tilbake. For i sted var vi på Filippina, og da blir det... Og så reiser vi til Europa. Ja, Europa.